Gil, heavy pull i dag, eller heavy back and biceps. Jeg skal prøve å få filme noe av det. Jeg vet ikke hvor mye jeg får filme, men akkurat mønnset frokost. Og da skal jeg gjøre mitt av vanlige ritual her, og hoppe innom butikken og knabbe med meg noen bananer. Eller jeg skal ikke knabbe med jeg skal kjøpe dem da, selvfølgelig, Gil. Så må jeg etter trening, så må jeg gønne innom XXL og handle opp proteinpulver, fordi jeg skulle lage meg gainer shake i går da. Gil. Jeg hadde puttet opp i havregryn og alt det der. Jeg tenkte livet var herlig, ikke sant? Se opp i det der gainer eller proteinpulveret mitt. Det ble null. Faktisk null. Det er sånn når man sier null liksom, så tenker man, det er sikkert en scoop liksom. Nei, det var null ass. Jeg lurer faktisk, altså jeg var nesten litt sånn imponert over meg selv av hvordan jeg klarte å skrelle den boksen noe så jævlig. Ja, Dino han gir seg ikke, for Dino er en seg jævel da. Så da må jeg da ty til andre metoder da, så jeg fant noe sjokoladepålegg. Altså det er noe av det jævligste jeg har smakt i hele mitt liv ass. Kyllingsuppe. Faen, er det 2022-modell, eller? Gutta har klikket helt, og den tror hun skal freestyle. Buffet! Fuck the wing, ass! I'm so fucking good! Where's my Red Bull vodka, man? I'm going to cocaine, yeah! Fucking race, yeah! It's a vibe, man! It's a special word, man! Nei, gutta, ikke la meg spytte. Ærlig, ikke la meg spytte. Du skal ta fyr i bilen her, ass. La meg dra opp en tekst, da. Du skal dra opp en tekst. Nei. Nei, gjerne. Nei, gjerne. Guardiola, de kaller meg Mourinho, ey. Fordi jeg er Dinho. Plain dobbelt cheeseburger. Plain dobbelt. Ronny. En sjokolademilkshake. Fliten med de mennesker. Hvem? Bare sånn. Skal bli sulten av å se på deg. Høydeskrekk. Han er usikker på om han tør femmer. Gull. Matpakke. Smør av helt kjær. Adinio. Evert er i tankeboksen. Åh! Jeg føler meg så jævlig feit, ass. Evert, bli med opp, da. Ta hopp, da. Hopp med meg. Jeg filmer, mann. Hæ? Jeg filmer. Filmer du? Ja. Ja, det er så skittent vann, da. Skal du begynne, da? Mowgli sa at hun så hoggård med vann her. Å, fy faen, jeg går ned. Nei, men det har ikke vært det, liksom. Hva bare meg, da? Bader i hoggård med, ass. Gull. Highlight på bonsa. På vinkeren, da. Her har du mann. Er ikke ditt med, da? Ja, opp da! Jeg er redd for å gå, mas. Å, det var varmt, ass, men jeg tykker hoggar. Olympia på gutta. Nei, nei, nei. Hvor er det jeg går opp henne? Hallo? Ja da. Død, ass. Innholdsrik telefonsamtale. Hva sa det? Si det. Du vet jo innmellom når jeg er på sexfish, så bæsjer jeg flottig. En skåler! Syk video, ass. Han skulle vise meg, han sier, se hoppet.
det er det jeg sier. Kløy også.